Jeg han som teier i skogen. Jeg han som skjeller for svar. Jeg bror til de byksende harer og morgens åndelige far. Jeg slår kløktige akkorder på min egen indre gitar. Melankoliens avenier, der var jeg hjemme en gang. Jeg trodde alt det vakre som Astrud Gilberto sång. Med Marty Page sitt orkester i 1965. Og diktarens ord kom før meg: du skal aldri komme hjem. Du skal aldri komme hjem. Jeg har en vind i mitt hjerte og en saksofon i mitt bryst. Jeg eier et sommerlig minne om jentene jeg har kysst. Jeg står her nå og teier nett så lenge jeg har lyst. I 1965. Og diktarens ord kom før meg: du skal aldri komme hjem. Du skal aldri komme hjem.
cliff. Det er dårlig gjort, altså. Det er jo som et vildyr. Du må jo komme sånn, sa du. Det er blant vildyr. Her er fu. Møm, møm. Ui, ikke tokka. Er det kommet bedre etter hva vi da? Vi synes det. Hvor er hun på veget til da? Er det bare godt? Nei, gir ikke det bygget da. Trodde jeg. Without the box. Det er for kropp til å komme ut av bilen. Without. Jeg må passe på han. Du har fått en hamburger. Først klasse. Er du kult å pisse, Trygve? Drikker du ennå? Du må noen ta fra. Ja. Dette har vært bra. Det er nesten litt for mye å fortelle på en gang, men alt det vi har sett og opplevd i dag og i går har vært helt fantastisk. Så det må bare hjem og se. Det har ikke vært på en skala fra 1-10. Det har vært på en skala. Så... Det er normalt. Men denne, det er for natt. Det går også også i slutt. Jeg never can. Det er også for meg... Very bad because I have to rush. I see you have to concentrate really hard all the way. Yeah, the more you're going fast, the more the concentration is very high. Careful. I take care of you and also the car. And also I take care of you when you go back home. If you get injured, your wife will cry a lot. But the insurance works if you're still alive or you can work. But if the leg should be cut off completely, what will you do? Nothing. Yo. Finito. Yeah. Walking round the room singing stormy weather at 57 miles.
Fond of this. Thank you.
Look at that. Make sure you're fixed. We're waiting for my We are with those guys. Och så kommer vi lyfta till Dinamos Kilimanjaro och tror vi ska ner 40 minuter. See you later, guys. See you later. Yeah. Don't do anything we wouldn't do. Good day. It's a one-off. You're taking good care of you guys? Yes, I'm taking care of you. We are together. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Filmer du minnen? Veggene. The more crying, the better. Pride also. That can be a problem. Han, nei, ja. Jo, men altså en øl nå, da må vi få lov til det, ikke? Ja. Charmerende drikker. Ja. Men det er jo. If you get lost, call me later. Now, you're thinking of the guy who's not here? Yeah, yeah. What's going on up here? Ja, får vi det. Ja. Men de hadde jo mer plass til de her bagasjene oppe, da. Ja, ja.
Yeah. Are you all with? Huh? Yeah. All of them to be with. We'll take his food though. Yep. And everything else. Yeah. Har vi sett en del sommerfugler og sånn? Ja, de var litt annet. Ja. Brode her, ja. Ja, visst det. Jeg lurer på med eller uten etikament på. Ja, nei, det jo litt viktig, ja. Hæ? Det jo... Det... Hvis Peder går så fort at det flagget står rett ut i lufta, da går det for fort. Ja, men det har pekt... Det er flagget fikk fremover, ja. Da går det gal vei. See you later. So you've done this before? Yeah. Wow. I didn't get all the way. Ah. My style. Ja. Jeg har fått en dame. Ja. Men jeg kan så lenge du går inn under tærne, så er det ikke så fremme på hvor du støt på husene, eller? Nei, nei, nei. Han er redd for at det blir problemer på jobb. Kjører løs på sånn. One more break, and then. Just stay up. Han er jo samme, du. Nei, nå er det. Ja. Ikke er det som det heter. Ja. We're hiking, so I can't use up too much breath on it. No, I understand that the people will pay nothing to get it. Det der, vet du hvem det er? Ja, det vet du. Det er... Ja. Velter nesten. Her har du en maske. Her er det maske, Jøyvind. Just contact you, Hæ? Just for lunch. Det er det? Ja, ok. Takk en gammel. Det er det beste å ha passet med seg skøvene. Non-toxic.
Ja. Det blir kanskje litt tung å ha hengere. 50-65. Det er jo faen meg bedre at du får de mellom 75-80. Og den tankegangen der, er du... Det er med. Vi synes vi har gått så langt. Nei, men nå er det lunsj. Er vi lunsj nå? Ja. Ja. Big enough to accommodate me. You think that egg is poor? I hope so. You know Moonlight Drive to the doors? No. Mr. Yurits. I can't do it here. Oh, look, too far. Keep inspired. Huh? Var det det? Ja. Mist... Ja, han kom til mye annet. Ja. Hva er det du tror? Jeg tror det blir bra. Kan vi gjøre at vi bare gjør så billig? Er det på grunn av produksjonen? Ja, på produksjonsapparatet. Det er strømmen i formen. He's a dealer. Is he? Yeah, he's buying and selling all the time. No, no, no. Only cash. I used to be. Men, nei, vi ser jo aldri noe om det. Du kan si barene går jo den veien her. Ja. Så da... Du hadde vært her sånn, tror du vel bare rett inn i tjenesten? Her hadde vel ikke kommet igjen på et par måneder. Nei, det kommer jo an på hvilken situasjon det er i. Hvilken jobb du kan få... No show. Islam, hvilken er det nå? Har du erfart det? Ja. Hvor høyt har du vært da? 4009. Da smakte det ikke noe? Nei. Da ser du bare dampen. Det ryker fint. Ja. Lagt et annet sted. Det var ikke noe valg på høyre, bare så det ble... Hva for det? Hvor lenge du holder med den? Du må ha sånn under, så du er helt sikkert. Det føles ikke spesielt. Nei, det er mye siden han var på godt lag. Det var han som bare mest kjør. Ja. Kom igjen. Å, jøss, så sent gikk. Jeg gikk veldig sent når jeg ser det fra... Vi får ikke lov til å gå fortere av lederen vår. Når jeg ser det fra denne vinkelen, så er det en katastrofe. Høyde? På 1800-tallet. La kroppen din få fred. Ser øgo dine smile når du stille legg deg ned. Vi har vandret gjennom dagen, vi har sammen gjeve han liv. Og når alle lya stillnar slik som kviskringar i siv. Vi vandrer sammen. Kjem noen natta, og ditt ansikt feller.
Hva er det, Oskar? Hva er klar? Her rekker du med det. This is a fruit chew. Huh? That's a fruit. You don't need to. Yeah. I do. But my mouth tastes like a little. Yes. That's what I mean. Something is. It's not done in our group, man. No. We don't care about it. Yeah. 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 Jen, we have to make sure you're in the car. Når er vi for firehjul inne, Kristian? I morgen tidlig. Men det er på vei nå. Ja. Ok. Hva er det pause? Til Jumbo. Hva er det? Yes. And they were? Yeah, they think it was very fun. Oh, great. It was more ways were made in the 30s. Yeah. So amazing. Yeah. Just good storytelling. An old body, it's made in the United States. Time to take off and strip tea. Okay.
When I look out my window, many sights to see. And when I look in my window, so many different people to be, that it's strange, so strange. You got to pick up every stitch, you got to pick up every stitch, you got to pick up every stitch. When I look over my shoulder, what do you think I see? Some other cat looking over his shoulder at me. Stupid. Oh,
It is a little chilly, isn't it? Yeah. Sun goes down, the wind picks up. Damn. You can't find here this plant. Yeah, when you will be maybe to the 3,000 meters, you can't find it. Just more than 300 meters, 3,000 meters, 3,000 meters. But the other place which is dry, you can't. Even if you go to another mountain like Mount Rainier. So we're basically there. Yeah. Right. It's not that wide. Yeah, I'm wondering if that is out. Getting him all settling. There you go. Positioned. Was it you? Yeah. Det er dobbelt så mange her ute. Er du ålreit denne, Hans? Det er bra. Hans? Det er en kroppig sfære. Gå hjem. Er det på den siden de selger ølene? Før du satt her. I would have given you this slice of bread, but it's Fortell noe vitser på. Oh, you.
Det er jo det. Må lage en del selv, altså. Det var faktisk mer lyd og sånn rundt for å snu seg i sengen, for de knirka jo alle veier hver gang jeg kjente at det han flytta seg helt. Rednecks? You're a real redneck. Skal du ha 50 eller noe da? Det er noe med det at... Du ser toppen. Du får peke på toppen nå, Tom. Der omtrent, ja. Det er det. Nei, det er jo turistene som vasker seg. De er like, for det er egentlig ikke lov. Hvor går turen i dag, Kristian?
That's good. I mean, I'm ready. Really good. Now, how about your hands? I've got gloves. How about gloves? What kind of gloves? Do you have Mitchell's? I have the running gloves I was wearing yesterday, and then gloves on the outside. Okay. Now, here's what I got. I have one extra pair, and you could have your choice of blue or gray. And in blue or gray, these are Finsulate Adirondack Mountain Lager. Guys who cut the trees, use these things. Guaranteed total nimbility, nimbleness, all the way up. Warm, and it increases because the pressure, the circulation up through the fingers, all the way through. I have one pair left, gray or blue. Who needs it? You need the blue. I do. He needs it. Because I've got kind of like mitts. These are unbelievable. They don't really work. But they didn't work last time. Copper chin, the big copper chin. Yeah. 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 Take a look at yourself. You say I've been buying out of women's clothes, but you've been talking money from someone else. Where's Oro? Ha. Chocolate sauce, shade, potato, banana.